det er meg, Jenny, og i dag så har jeg tenkt å fortelle dere ting jeg gjør på når jeg kjeder meg. Annet enn å filme meg selv og snakke til et kamera. Det jeg gjør mest, det er vel å sitte og se på YouTube og Friends. Jeg pleier også å åpne kjøleskapet flere ganger, og liksom håpe på at det plutselig bare kommer mer mat. Nå da! Akkurat det som du visste. Ok. Jeg gir opp. Jeg pleier ofte å bruke pennyboardet mitt, som jeg faktisk sitter på nå, og kjører rundt på rommet mitt, og for det meste krasjer i ting og faller, men det går fint. Jeg kjører håret mitt. Jeg pleier å sitte på stolen min, kontorstolen min, og snurre rundt helt til jeg blir svimmel og holder på å kaste opp. 2000 years later. Ok, dette her er ikke like gøy som jeg trodde det var. Jeg pleier å stalke vennene mine. Noe som oftest ender med at jeg liker et bilde som de la ut for 40 uker siden. Shit, jeg likte bildet hun la ut for 66 uker siden. Ja, hun lenger sikkert ikke merket det vel. 12 seconds later. Så tusen takk for at du hadde lyst til å se på videoen min. Det betyr veldig mye. Det betyr veldig mye fordi at jeg er veldig lame, og det er ingen andre som vil se på videoene mine. Hvis du vil, så kan du gjerne subscribe og gi videoen en tommel opp. Og så snakkes vi neste video. Ha det!